Enten hadde gått den rett eller gått den her vendinga. Er det så rent elendig, ettersom en alder kjenner. Jeg nå liker jeg det ikke av det. Det som er heilig meira enn noen annen. Fra 17 i vei med bråket ditt. Den veien bærer korset med. Gå vekk! Hva? Og da det er vel hent jeg dem som hører han til. Det er god porker. Ja. Hun blir fløpt av meg kjekke litt i det siste. Nå, hva hører du det? Nei, det er...